Jeg lever i tiden. Jeg åpner på mitt vis. Hva? Mannen ikke natt. Ok. De banner så kjeft. Ja. Det føles så rart siden du blir bannet. Du ble vekket til Rana. Ja. Nå drar jeg til Røs. Ok, denne challengen går på. Hvis to bananer så drikker en halv liter Sprite, da blir det kjemiske reaksjoner og sånn. Så spiser vi oss ut. Nei. Kjemiske reaksjoner? Ja, det blir det. Akkurat når jeg er på labben på skolen, folkens. Du slåss, så ser du. Regulering her. Du har kjørt moser rundt deilig. Må jeg ta to? Du må ta i hvert fall 1,5. 1,5, that's it. Jeg var litt bra. Du har ikke sikkert. Vi har allerede kjørt litt mye. Gjør snart, vet du. Nubeboy. Nei. Sånn. Takk. Prøv å finne her ved åpningen, så sånn. Bare syntene litt. Kasper begynner allerede. Kasper? Nå har jeg ikke mer på. Nei, vi må skåre. Ja, snart. Hør da. Hva er det som gjør det? Nei, det er ikke blandingen. Alle bra. Alle bra. Jeg bruker 4 gjennom nesa for at det blir så herlig. Jeg ser ikke til. Kom igjen da. Hva som skal skje? Hva? Jeg sier det sånn. Jeg sier at det treffende der. Nå skjer det en kjemisk reaksjon inni her sånn. Det var ganske kraftig. Hva som jeg mener var skjer? Vi har for meg å drukke 40 milliliter. Det var bare noen. Smaken blir skikkelig bra. Det er en god mening. Gjør det. Ok. Det er noen som ringer meg. Yes. Hallo? Hei. Jeg er litt opptatt nå. Vi hjelper med Sprite and Banana Challenge. Sjekk hvor ikke her. Jesus, nesten. Det var faktisk litt kult. Det var faktisk uten irritering.